Tusen takk til alle dere som så og likte og abonnerte på meg. Det er den første videoen min. Jeg hadde aldri i livet trodd at det skulle bli så mange visninger. Etter 3 dager så hadde jeg 762 visninger. Det er helt rått. Jeg la ut filmen og delte den på For oss som brygger selv på Facebook, som er en Facebook-gruppe for hjemmebrygger i Norge, hvor man kan stille spørsmål om alt man lurer på. Og jeg delte videoen der, og folk ga meg bare positive tilbakemeldinger. Det er flere som har savnet norsk bryggevideoer, og det er egentlig grunnen til at jeg sitter her nå selv, for jeg har brukt så sinnssykt mange timer på YouTube, og lett etter alt som har med brygging å gjøre, også på norsk, hvor jeg har funnet veldig lite. Så det er kult at folk er positive og kommer med sånne tilbakemeldinger. I dag så er planen å kjøre gjennom Grandfatheren. Det blir alkoholfritt i dag, for det blir med vann. Så da har jeg filmet litt mens jeg gjorde det. Så da får jeg håpe at noen synes at det kan være interessant å se på. Endelig skal jeg få brygget øl. Så da vil jeg prøve å filme det, og så kommer det en ny snutt. Hvis du liker den filmen her, trykk liker. Hvis du har noen spørsmål eller forslag til ting jeg kan lage i videoen, kommenter. Og hvis du har lyst til å følge med på videoene mine når de blir lagt ut, abonner. Takk for nå.